Neimen, kjem du og meg? Bare kom inn, du. Hallo? Kjem du i dag også? Så koselig. Kom inn. I dag sier Kjell Inge vi skal være barnevakt. Og Arnulf, han syk. Dette for noe tull da. Jeg orker ikke mer til disse drittunga. Håper du kan ta vare på dem. Hilsen Anonym. Ja, ok, kom inn da. Du, Kjell Inge, det sånne drittunger her. De sto på trappa, og så kom de med en lapp om at de ikke orket å ta vare på dem mer. Hvem disse drittunga da? Jeg vet ikke. De bare sto der. Kjell Inge. Martina. Kjell Inge. Kaja. Kjell Inge. Møsjær! Kan ikke dere ta og gjøre litt nytte for dere? Ta størrelse gulvet da. Vi slår ham med støvsugeren i huet. Og så halter vi. Ja. Møsjær! Møsjær! Dumme gamle folk. Ja. Møsjær, drittunge. Møsjær! Hei, unger. Ta ro dere ned. Vi skal slå dere. Nå gir du deg. Møsjær! Nå gir du deg. Går det bra? Kjell Inge, hva driver du med? Hva gjør jeg? Jeg leser i Bibelen. Bibelen, hva er det for noe? Det en kristen bok. Kristen bok, hva er det for noe? Det står om guder. Hva er guder da? Hva bryr du deg da? Hva bryr du deg? Nå må du kanskje roe henne. Nei, nå får jeg gå på og ta en matbit også. Gjør det, du. Æsj, hva er den ekle tingen her? Har ikke pepper? Hva er det? Ja, det her er voksenmelk i en ballong. Kan du drikke det? Nei, jeg tror det her er Kjell Inge sitt, ja. Da kan jeg drikke det da. Nei, du, jeg anbefaler deg ikke å drikke det. Ja, men det er i apoteket det. Hæ? De anbefaler ikke. Det har jeg lært av mamma. Ja. Vi har ikke en brød. Er dette her ditt, Kjell Inge? Jeg går og kaster det. Ja. Ja.